Thomas Dalle, gratulerer med 1-0-seier. Takk for det. Godt å komme i gang med poenginnhankingen. Ja, absolutt. Det var viktig for oss det her, spesielt når vi ikke lyktes forrige helg, så var det godt å få en 3-poeng i dag. Hva som var inngangen til kampen fra tapet sist? Nei, det handler litt om at vi må legge mer trøkk i det i botten med arbeidsinnsats og vise frem litt mer vilje og tøffhet i den grovjobben som må ligge alltid ligge i bunn. Vi må opp i duellspill og når det er på plass så skal vi passe på at vi stoler mer på oss selv, spiller med mer selvtillit, mer ballro. Få større tempo i frispillingen, unngå å bli stresset selv om det lugger litt. Og det synes jeg vi lykkes brukbart med i dag. Er det lettere å få det til hjemme i Trøndelag enn borte i Nord-Norsand? Det kan du si, men samtidig så forventer vi mer av oss enn det vi klarte å vise dem oppe i Bodø. Så vi burde absolutt ha stolet mer på oss selv oppi der og rolle ut dem, rett og slett. Men åpningskamp, debutanter, litt nerver og så videre. Stor stemning i hallen. Så det ja. Men vi får en bekreftelse i dag på at vi kan spille fotball. Sist i mot Grand Bodø så var det en trønder i Magen Bakke som avgjorde mot Ørn. Nå er det en trønder som avgjorde for Ørn. Julie Hadsira. Ja, fantastisk. Hun viser jo igjen sin avslutningsferdighet da. Den avslutningen der, den ser kanskje enkel ut, men det er ikke det. Det er et godt teknisk utført skudd, så viktig for oss, absolutt. Hvor viktig blir hun for Ørn i år, ettersom Ørn er ganske ungt og urutinert, ettersom hun har møstet noen spillere i vinter? Nei, Julie vil være viktig, uten tvil. Hun er referansespiller, standardsetter, så hun har gjort en ordentlig god jobb i vinter, og er jo med i kapteinsteamet mitt og har fått kapteinspinnet, og ja, hun viser sin kløkt i dag også. Nei, det blir viktig for oss. Enkelte, faktisk dagens motstander i Stabæk Media, har uttalt at hun kan faktisk bli toppskører i år. Hva er dine tanker om noe sånt? Ja, det har jeg sagt, så det mener jeg. Klarer vi å sette opp Julie ofte nok i den posisjonen hun er best, så skårer vi mål. To mål på to kamper nå, det er ok det. Snakker vi 22 til slutt da? Kan jo fort bli noen færre, det kan jo fort bli noen flere. Men i vinter, dere har møstet Inge Engen til Lillestrøm. Ola Frodesnes, Marit Klausen og Rikke Store har alle lagt opp. Er Ørn svekket i år i forhold til i fjor? Vi har mistet rutinerte spillere som de du nevner opp der, som helt klart har vært gode å ha, definitivt. Vi ser jo hva Ingrid har gjort i Lillestrøm så langt, og på landslag, ikke minst. Så det er klart at vi er jo svekka sånn sett, det er ikke noe tvil om. Noe annet vil jo være dumt å si. Så, men det er dessverre sånn at vi er flinke til å få frem talenter og utvikle dem, og så må vi bli flinkere som klubb til å legge til rette sånn at de kan være her. Men hvis du faktisk er enig i at Ørn er svekka, og så er målsettingen 4. plass når det ble 8. plass i fjor? Ja, det er ganske hardt det, men jeg tenker at vi på papiret svekka sånn på spillefronten kanskje, men samtidig så har vi fått inn en del unge, sultne ulver som jager bra, og da så har vi trykket det ganske hardt i måten vi har trent på i vinter, så vi mener vi skal kompensere det tapet med den måten vi trener og spiller på. Malin Sunde er en som er kommet inn fra første divisjon, Fortuna Ålesund. Kommer rett inn på laget i midtforsvaret. Ja, det er jo en av de nye som har kommet inn og tatt steg og vise sine ferdigheter. Og en smart fotballspiller. Ung, men smart. Så hun blir veldig, veldig spennende å følge fra. Jeg innbilde meg egentlig at hun er en offensiv midtbanespiller, selv om hun har spilt midtstopper på juniorlandslaget. Hvordan er vurderingen din, hvor du skal bruke henne? Ja, først og fremst en stopper for oss da. Hun kan jo spille midtbane, som du sier, så hun har jo spilt spiss en del også. Så hun er god i lufta og
avslutningsferdigheter, så, så vi har vært en sånn som har vært flyttet litt på. Men vi ønsker å, i utgangspunktet å dyrke som, som stopper. Mm. I vinter, hvordan har arbeidet vært fra dere startet opp? Har dere fått jobbe sånn som du ønsker? Ja, stort sett, stort sett. Vi har jobbet tøft fysisk. Vi har lagt inn ekstra fysiske økte på styrke og utholdenhet, sånn at vi skal være rustet til, til en lang, tøff sesong. Og vi har spilt mer fotball enn på trening enn vi har gjort tidligere. Lagt om litt i rangen. Gerard har kommet inn og, med sine, sine impulser, og vi har sydd sammen et opplegg som vi som mener skal, at vi skal fremstå både bedre og tydelig, både offensivt og defensivt. Det at årets sesong er faktisk sin lengste noen gang i toppserien, er det noe du har hatt i tankene på den treningen dere har gjort med fysiske? Ja, det er det. Og samtidig så, så, så vet vi fra hvis, hvis vi skal nå de målene som vi setter oss, så må vi være godt trent. Og vi, vi, det som jeg sier at uansett kamp så må arbeidsinnsatsen og, og viljen og tøffheten til å vinne, vinne duellen din og vinne kampen må være til stede, da må det være godt trent. Mm. Enhøy seier i dag, får han faktisk en pause nå etter to kamp og landslagspause. Hvor viktig er å få denne seieren her før pausen? Det er klart det, vil, det gir oss en bekreftelse og en litt sånn boost, vi får senka skuldrene litt. Vi er litt flau over tanken på Bodø, og respekt for, for Gran Bodø, men vi, vi mener vi er et bedre lag i Gran Bodø. Vi likte ikke noe særlig, heldigvis, så vi var veldig sugen på å revansjere oss i dag, og så gjør vi det, og, og da er det godt å, for dem som ikke skal på samling, ta, ta noen dager fri nå, og så blir det en fin boost inn i, i treninga. Ja. Helt til slutt, dere spiller på Udleira kunstgress. Nok en ny heimebane, den 14. rekken i øverste divisjon, faktisk snart flere heimebane enn bortebane. Ja, heimebane er jo et aktivt begrepp for tiden. Så. Nei, vet du, det Utleira er en bra arena av det, men selvfølgelig skulle vi ønske at vi har spilt på Lade. Nå er det jo det en byggeplass, så at vi fikk ikke godkjent i vårsesongen. Men jeg håper at vi er tilbake igjen til høsten, og det skal bli godt. Og enda på landet litt. Lei av å fære renn rundt i byen. Mm. Tusen takk, og få ha en god påske. Takk i like måte.